Kjære godtfolk i Harstad. I dag er det en uke siden Norge gikk inn i unntakstilstand for å stoppe utbredelsen av koronaviruset. Siden da har vi i Harstad kommune testet 203 personer. Vi tester i gjennomsnitt 40 personer daglig. Testene blir så kjørt opp til Tromsø med ilbil for analyse, og det tar ca. 2-3 dager før vi får prøvesvar. Til nå har alle prøvesvarene vi har fått vært negativ. I tillegg har UNN testet egne ansatte som har hatt luftveissymptomer. Dette kommer i tillegg til våres tall. Og vi vil om få dager ha doblet testkapasiteten i Harstad. Vi begynte på tirsdag i denne uka å sette opp en egen luftveisklinikk. I denne klinikken får vi mulighet til å teste enda flere, og det gir oss bedre forhold for å undersøke luftveissyke personer. Det har vært gjort en enorm jobb for å klargjøre lokalene i tilnærmet Kina-hastighet. Kanskje er klinikken oppe å gå allerede på mandag. Etter at det ble kjent at vi hadde en koronasmittet ansatt som jobbet ved en av våre helseinstitusjoner, har vi testet til sammen 4 beboere og 6 ansatte med luftveissymptomer. Vi har fått svar på 9 av prøvene, og de er alle negative. Den siste får vi svar på i løpet av fredagen. Vi har et håp om at ingen ved institusjonen er smittet. Det har ellers vært stor debatt de siste dagene rundt myndighetenes håndtering i valg av strategi for å håndtere pandemien. Mange fikk sikkert med seg TV-programmet Debatten på NRK her om dagen. Dette skapte kanskje usikkerhet og frykt hos mange. Noen eksperter sier at dette vil bli en mye verre epidemi enn hva myndighetene og Folkehelseinstituttet angir. Andre tror at dødeligheten i Norge kommer til å bli opp mot 8%, slik den har vært i Italia den siste uka. Folkehelsa sier derimot at de ikke tror at den blir over 1%. Jeg er ikke noen virolog eller epidemiolog. Ekspertene på Folkehelseinstituttet har mye mer kunnskap enn meg på dette området. Jeg velger derfor å tro at myndighetene har sine beste folk på denne saken, og jeg stoler på folkehelsa. I Harstad er vi imidlertid i en litt annen situasjon enn de er i Oslo. Vi har derfor noen andre tiltak for å forsøke å begrense smitten enn de har sørpå. Vi har blant annet egne karanteneregler for reisende sørfra, og vi bedriver aktiv smitteoppsporing når smitte påvises. Det kom i dag en rapport fra Italia, det landet som er hardest rammet av pandemien. Der hadde det italienske Folkehelseinstituttet sett på 355 av 2300 dødsfall hos dem. Gjennomsnittsalderen for de som var døde i denne rapporten var på 80 år. 99% av disse hadde en eller flere underliggende sykdommer. Gjennomsnittsalderen for de 5 første som døde av koronavirus i Norge var på 89 år. Vi vet ikke hvor lenge disse personene ville ha levd dersom de ikke hadde fått denne virussykdommen. Men dette forteller meg at dette er en sykdom som ser ut til å være absolutt farligst for dere som er aller eldst i vår befolkning. Jeg har ikke sett noen rapporter som angir at dette er et spesielt farlig virus for barn, unge, gravide eller de under 65 år som ellers er friske. At sykdommen er så skummel for de eldste pålegger oss andre et stort ansvar i å prøve å ikke smitte denne gruppa. Derfor oppfordrer vi alle til å utvise god håndhygiene og gode hoste- og nyserutiner. Ikke dra på besøk til de eldste dersom du har tenkt til luftveissymptomer. Til dere som er eldst i Harstad, ta forhåndsregler og vær mest mulig hjemme i perioden fremover. Ellers så ser vi at dugnadsånden lever i Harstad, og mange vil bidra. Det er flott. Fortsett å melde dere til tjeneste. Skjema finner dere på kommunens nettsida. Vi får nå også tilbakemeldinger fra et økende antall butikker om at det organiseres hjemkjøring av varer for de som ønsker det. Dette er flott. Jeg håper spesielt at den eldre delen av befolkningen vil benytte seg av disse ordningene for å redusere risikoen for å bli smittet. Andre som er i risikogruppa burde vurdere å gjøre det samme. Til slutt, hold hodet kaldt og hjertet varmt, ta vare på hverandre.